Pharmahexet presenteres av Frisk, Farmasiet levert av Portobuddy og Lean Lime fra Tightstop.no. Jeg var veldig stolt av deg her, fordi at du var på konsert, og jeg blir veldig glad når du gjør kulturting. Ikke, bare... ikke snakket meg om den konserten. Hvordan var konserten? Det var på Lupoms. I really don't know. Nei, det tror jeg ikke. Because I was drunk from 2 a.m. that morning. Nei, altså, det var helt nydelig. Altså, Lupoms er jo en veldig stor kønt i stjerne. Kontre. Absolutt. Jeg visste ikke helt på en måte hvem det var. Jeg kunne, kan en sang. Hva da? I got a fast car. Det er Tracy Chapman. Ja, men han har laget en cover da, som faen meg har 800 millioner streams på en måte, så den er jo på en måte... I got a fast, you got a plan to get a set up here, been ja, working out. Men det er det jeg sier. Ja, det er det han synger da, Luke Combs også. Uansett, problemet er det at vi kommer dit, og liksom 94% av alle fra Indre Telemark spør meg bare sånn, høkken, er det du gjort den her ut uten netten? Hva gjør her du, ja? Og jeg bare, nei, jeg liker country, sa jeg. Jeg bare tønner deg da, liker country, ja. Jeg liker country, ja. Og så var det så jævlig, fordi at jeg merket når jeg stod på den konserten at det var en del øye på meg. Og så kommer countryartisten ut på scenen, vet du, med langskjegg og bare begynner. Og jeg bare, woohoo! Og filmer til vennene mine som er kjempefan av Luke Combs, zoomer inn. Woo! Så holder han på i sånn en halvtime. Og så, så plutselig så går han av, så var jeg sånn, åh, er det pause nå, tenkte jeg. Pausekonserten, ja. Er det pausekonserten? Så gikk vi og tok en røk da, og så da endelig fikk jeg sendt de snappene. Så får jeg melding fra vennen min, bare sånn, åh, ja, det er ikke han. Og jeg bare, hæ? Og jeg, det er ikke Luke Combs, det er oppvarmingsartisten. Og jeg bare, åh, fy faen. Og jeg ble jo så flau, men jeg visste jo så vidt hvem Luke Combs var. Det som var flaut var det jeg var med, for de var liksom fan av Luke Combs. Jeg bare sånn, trodde de det jo, nei? Ja, jo, jeg bare, du vet at det ikke var han. Og de bare, nei, det er greit, det var han. Jeg bare, nei, det var det faen ikke. Så det var jo veldig flaut. Og så når vi kom inn igjen, så kom det jo noe rødlys på, og hele spektrum hylte. Da var jeg sånn, og da var det han. Og da var jeg sånn, nå kommer han! Hørtes bra ut. Det som ikke var så bra var jo, ja, du har jo premiere på, eller vi har ikke premiere, vi er med i Jaget på TV Norge. Vi har fått terningkast 1. Og 2. Ja, men fy f... Hvordan var det for 1? Jeg synes det var hardt, altså. Jeg har fått 2 før på Love Island, men 1 har jeg aldri fått. 1? Men da er det jo ikke... Men det er ikke 1 sånn... Da er det jo ikke noe. Nei. Men jeg var jo ikke så dårlig, eller? Jeg vet da faen, ja, men det her er problemet mitt hver gang på en måte, for man er så inhabil i sin egen lille fitte. Boble, ja, absolutt. Og så sitter vi på en måte, og vi skrattler av oss selv, og jeg skal innrømme det. Jeg satt der, og lo så godt av meg selv. Og vi lo når vi så at andre lo av oss, jeg bare... Og ja, vi bare, herregud, ikke le oss, vi er kjempemorsomme, det er kommet til å bli en suksess, på en måte. Og det er jo det som er problemet, at jeg har tenkt opp i hjulmet bare sånn, åja, men det der tror jeg faktisk kommer til å bli dritbra. Men det var for så vidt greit, men det var noen anmeldere som ikke syntes det var bra da. Nei. Og vi bryr oss ikke om hva anmeldere sier. Fy faen, vi står på våre egne bein, ass. Vi bryr oss ikke om det, men det var masse presse der. Men noen som ikke var der var jo Sant Sunniva, som har blitt vår andre gang da, faste rød løpekorrespondent. Hun var på premierefesten på Ikke lov å løpe på hytta. Korrespondent, hun er jo ikke på Gazastripen. Neida, men jeg kaller det på tull da. Du har sett Ikke lov å løpe på hytta, likte du det? Jeg har sett det faktisk, jeg synes det var artig. Liker det først i starten, bli for gærlig etter hvert. Men i hvert fall, Sant Sunniva har vært på premierefest på Ikke lov å løpe på hytta og spurt noen spørsmål. Jeg aner ikke hva jeg har spurt om, vi kan se på det. Hei, jeg heter Sant Sunniva, og i dag er jeg på premierefesten til Ikke lov å løpe på hytta, hvor jeg skal stille kjendiser dagsaktuelle spørsmål. Ok, wow, full disclosure. Ingen hadde fortalt meg at man måtte skru på mikrofonen før intervjuet. Men jeg har heldigvis klart å voice det til beste minne, slik at dere nesten ikke skal legge merke til det i det hele tatt. Noe som er veldig dagsaktuelt nå, er det økonomiske sviket som Sindre har gjort bak ryggen til Erna. Har du kontroll på økonomien til partneren din? Jeg er folkets deltaker på hytta, og jeg brukte 30 000 på å lage type kostymer og sånn da jeg var på audition eller noe, så jeg har null kontroll på økonomien min generelt. Ja, vi har god kontroll fordi vi har et supersunt forhold med hverandre, og krangler typ aldri. Vi er kanskje sånn på topp 3 over couple goals i Norge. Linnea tjener best, men det føler jeg meg ikke truet av i det hele tatt. Åh, skulle ønske jeg hadde en rik kjæreste som kunne kjøpe drikke til meg. Vi kan kjøpe drikke til deg, lover. Bare fin å sette på. Love you. Vi har ikke kontroll på en dritt fordi vi tjener typ minst i hele Humor-Norge, men det er basically fordi vi jobber i NRK, ikke VGTV. Jeg, Odda, har full kontroll på grunn av jeg utøver typ psykisk vold hjemmet mitt og gir damene mine ukepenger og sånn.
Ok, så full disclaimer her. Det kan hende han kødda, for jeg synes jeg har sett Tinashe helt sjukt mye finne klær det siste året. Så jeg synes det litt rart om dette stemmer. Jeg vil ikke svare på noen private spørsmål, spesielt ikke fra Harm og Hegeseth, for de bare graver i privatlivet til kjendiser. Jeg er mye bedre enn alle i kjendis-Norge. Jeg har dritmye penger, men nekter å si hvor mye, for det kleint. Det var sykt gøy å være og høre om økonomien til kjendisene. Jeg synes det var litt rart at ikke Morten og Vegard var invitert. Men kanskje neste år. Santa Lucia er i gang igjen. Faen, Santa Lucia, altså. Jævla tøtta der, altså. Faen. Jævlig gøy. Hun setter det rett i fitta, hun, altså. Det, fitta. Det veldig gøy å si masse hans. Jeg vet ikke, for jeg er ute ved psykisk vold hjemme. Full disclaimer, jeg vet ikke om det er sant. Åh, det er for gøy. Det er kjempebra. Jeg synes det er akkurat det vi trenger på rød løper. En jævla psykotisk kjæring som flyr rundt og er kjempegøy. Enig, mer av det. Ja. Men Vegard, vi skal sette i gang. Vi skal få inn gjestene. Hun ene er, altså, er forfatter, podcaster, programleder. Hun gjør egentlig alt, og hun er irriterende god når hun er med i reality-tv. Og nå har hun akkurat kommet hjem fra 71 grader nord kjærestetur, så vi får høre hvordan det gikk. Han andre, han tror jeg har tilbrakt store deler av livet sitt på narspill, men nå har han skrudd igjen korka, blitt edru og briljerer i stjernekamp. Adrian og Linnea, kom inn! Welcome, you beautiful, talented Hei. Motherfuckers. Thank you. Sit your ass down. For en ren sofa. Kjemperen, bortsett fra meg skittende tjukka på hjørnet. Men har vi liksom hun som er ren etter 71 grader nord ja. Tur. Du har ikke drikket. Jeg er ren på innsiden. Ja, så du er... Han ser veldig ren ut. Kjemperen. Ja, er du ikke enig? Ja. Mm. Jeg ser ikke sliten ut lenger. Jeg bare veldig hoved i ansiktet. Jeg har satt bilder av meg selv før og nå. Jeg ser frisk og rask ut. Det kan jeg være enig i. Modell, vet du. Men hvordan er det? Altså, du har jo liksom, før når vi intervjuet deg, så vært litt sånn, nesten litt spent på hvordan formen din var, eller om du kom. Nå er man ikke redd for det mer, for nå har du på en måte blitt nykter. Hvordan er det å liksom ikke drikke? Det føles veldig deilig. Ja. Både på innsiden og utsiden. Og det har vært de diggeste 7,5 måneder i hele mitt liv. Men, det er såpass, ja. Og så bare opplever du snakker nesten litt sånn stillere, er litt roligere, er liksom ja. Mer hvilepuls i kropp? Ja, jeg er mye roligere. Men jeg har fortsatt den der ADHD-energien, men jeg klarer å fordele den. Ja. På, altså, nå trenger jeg ikke å være. Nei. Var det noe som gjorde at du tenkte sånn, nå er det nok, nå orker jeg ikke mer? Jeg burde jo sluttet når jeg dasket i bryggekanten i fjor. Ja, det gjorde jeg ikke. Det var ikke nok. Jeg bor i Tønsberg, vi har sånn, jeg bor på Nøtterøy. Ja. Og vi har sånn port utenfor huset, sånn elektrisk. Den skulle jeg ut og lukke manuelt, 5 på morgenen, etter narspillet hadde dratt. Fordi at den lukket seg av og til litt feil. Så dro jeg. Slapp. Nei. Ding! Slo meg rett ut. Nei. Så jeg lå i, det snødde jo som bare det ute. Jeg våknet 5 minutter etterpå, helt nedsnød. Vondt i trynet. Hele trynet. Så skulle jeg lukke den andre porten, selv om jeg hadde vondt i trynet. Så klemstret det fingeren min mellom begge to, så fingeren knakk. Og du ser det arret der, der stakk det en liten sånn beinsplint bein ut. Å fy faen! Bare sånn liten del av, men jeg dro den inn. Gaffateipet litt, der. Gikk inn, skylte på huset selvfølgelig. Fikk det huset her, det her er huset. Det er ikke din skyld, det er husets. Nei, det var husets feil. Ja. Og så hadde jeg kraftig hjernerystelse, så jeg besvimte og falt ned trappen. Og nei, fy. Flere ganger. Så da dro jeg til en kompis på Kallnes. Våknet på sofaen der. Og bare, ok. Det går ikke lenger. Jeg kan ikke holde på med dette lenger. Vil du holde på sånn resten av livet ditt, liksom, da døer du til slutt. Men hvor ofte drakk du da? Altså, var det sånn at du drakk hver dag, eller var det liksom vild festdrikking? Jeg drakk hver dag. Så det var liksom å jakte den neste halvliteren, skal du si. Men i hvilken grad har du savnet det, da? Jeg har ikke savnet det. Overhovedet ikke? Nei. Eller jeg har akkurat kommet hjem fra 71 grader nord Teams med Emil Gukil, som du er gift med. Ble det ekteskapsproblemer underveis? Likte det bra? Nei, jeg fikk egentlig bekreftet at vi var et godt team. Ja. Han har litt mer konkurranseinstinkt enn meg, og fikk overtanning noen ganger. Da måtte jeg sette den på plass. Vi tre var jo sammen i kompani. Hvor hardt er det sammenlignet med kompani i Løvesen? Nei, ganske mye verre også. Ja. Det var liksom, ja, helvetes uke gange 3-4. Her er bildet fra 71. Men ja. Mener du det, Linnea? Ja, det mener jeg. Har du vært med på vanlig 71? Ja, men, nei, spørsmål, jeg tror det er verre. Jeg har vært med på vanlig, ja, jeg tror det er verre. Det er verre. Ja. Det er vel sikkert litt mer intenst. Ja, så, og det som var tyngst for meg da,
Det var rett og slett mangel på brus. Ja, for altså, du fikk abstinens? Jeg hadde jo jekka meg ned på trappa ned, da, sånn at jeg ikke skulle ha den koffeinknekken, liksom. Men bare det å være et voksent menneske som ikke kan gå og kjøpe med brus når jeg vil, det var... Og Emil var sjokkert. Han visste at jeg var glad i brus, men ikke så. Og bare gå forbi en bunnprisbutikk uten å liksom se, her kan de gå inn og ta med ned. Nei. Så jeg har vært i kjeller, rett og slett. Hun var jo der med kjæresten sin på 71 grader nord Teams, og han har også fått seg kjæreste fra Trøndelag. Ja, det har jeg hørt. Ja. For Vegard sin store drøm er å få seg kjæreste fra Trøndelag. Ja, hvordan gjorde du det? Kan jeg bare spørre deg om det? Hvordan kaka du er kjent fra Trønders? Det er morsom historie. Hun sendte meg melding for 4 år siden. Da var hun 17 eller noe sånt. Så da svarte jeg ikke. Nei. Men så har jeg sikkert vært i Trondheim i desember i fjor eller noe sånt. Jeg husker ikke. Bare dritting, sikkert. Mm. Så har jeg sikkert vært med noen som syntes at hun var pen eller noe sånt. Og så har jeg sendt hun, svarte hun eller noe sånt. Sorry, sent svar. Mm. Og så svarte ikke hun før i april i år, så 5 måneder etter det igjen. Å, herregud. Og så begynte vi å snakke. Hun dro rett fra Split i Kroatia til Bergen. Jeg hadde en utsolgt konsert med en sånn båt, svær båt. Og den, jeg hadde planlagt alt. Jeg skulle ha lydsjekk klokken 12. Så skulle jeg hente henne klokken 2:30. For da skulle hun lande 2. Og så ble flyet forsinket og forsinket. Jeg fikset den fine bilen. Jeg skulle hente henne. Jeg skulle være med, egentlig. Men jeg måtte jo ta av med båten min 19:00. Hun landet 19:20. Så, men allikevel så sto han, kompisen min, og ventet på henne oppe. Han fikk hentet henne. Jeg hadde kjørt båten ut på havet, så vi var ut på fjorden. Men så da kom hun til kajen der, og akkurat da så seiler jeg inn. Og akkurat i det hun går til kajen der, så kommer båten inn, og der står jeg. Skjønner du? Åh, det er koselig! Ta kofferten der, hadde suite. Skjønner du, der, dun, dun. Bli med til Tønsberg. Hei, hei. Men du hadde ikke møtt henne før? Nei, aldri møtt henne. Men ble dere, var det klikk med en gang, eller tok det tid? Ja, ja. Man tenkte sånn... Nei, det føltes riktig. Er det high maintenance, liksom? Er det liksom suite og fin bil? Nei, det var bare første inntrykket, det er ikke det noe lenger. Ja, ok, bra. Jeg har spurt deg før du kom på talkshow, jeg sendte deg melding for 2 dager siden. Får vi lov til å vise bilder av trønderen fra Ranheim? Og så sa du sånn, nei, hun skal være litt privat fremdeles. Hvorfor det? Jeg vet ikke, jeg har jo vært i offentlig forhold før, og det, jeg føler det er, med mindre man liksom har vært sammen veldig lenge, så føler jeg det kan være greit, skjønner du? Ja. Hvis folk kjenner til det, og det er liksom... Hvordan er dere pleier på en måte? Hvordan er det du føler? Bare, det er veldig ferskt. Skal du lage hun da? Nei, det er det jeg ikke vet. Men det er veldig ferskt, og da føler jeg liksom ikke at jeg har lyst til å brette hun ut for hele Norge. Nei. I starten. Det er jo bare gått et par måneder, ikke sant? Ja. Møttes du og Emil på båt da? Bare bassadelsen, tror du? Var det privat? Ikke båt, nei. Det var internett. Det var internett, ja. Hvordan var liksom første interaksjon med deg, Emil, når dere møttes? Første interaksjon, det var... Altså, det er tynt, altså. Jeg liker jo veldig godt sånne nyheter og sånn. Hvis det kommer ny brus i butikken, hvis det kommer nye snacks, så kjøper jeg det. Og så, ja, og da... Det også. Og når jeg da deler det på Instagram, så er det jo man, hvordan smaker den og sånn? Og han var en av dem, som rett og slett spurte om terningkast på ostepopp med sjokolade. Hva ga du det? Oi! Vi har faktisk... Du har den, ja. Terningkast på den der? Det er den første meldingen Emil Gukkel sendte meg. Dette var mitt første svar. Åh, det er helt fantastisk! Ok, så 27. februar 2021, terningkast på den der. Der er det sjoko-cheese. Jeg har ikke smakt den enda, men jeg har veldig lyst til å smake den. Den har jeg smakt, faktisk. Ja, treer kanskje. Ikke så glad i ostepopp da, så ikke helt min gate. Men jeg svarte høflig da, men det var ikke noe sånn, oi, Emil Gukkel slide inn her. Det var bare sånn, hvem faen, jeg må bare svare for å være hyggelig. Ja. Og så endte jo opp i tidenes eventyrbryllup på Britannia i sommer, hvor jeg var, så var helt liksom fantastisk. Hvilke minner sitter du igjen med etter bryllupet, som du liksom tenker sånn, å fy faen, det var bra? Nei, minnet er liksom at det føltes ut som at vi var inne i et rom hvor ikke det fantes tid og sted. Altså, det var, at jeg bare følte at det var en drøm. Og apropos alkohol, altså jeg hadde ikke lyst til å være dritings i eget bryllup, det ble jo litt ut etterhvert. Det var mye senk. Det var, og det la vi litt ekstra på i siste, for det ble litt ekstra gøy. Men nei, det jeg sitter igjen med, uansett hvor, om jeg hadde vært edru også, så hadde jeg glemt så mye, fordi det er så sinnssykt mange inntrykk. Har du lyst til å gifte? Faktisk, det er en drøm. Jeg har lyst på unger, hytte på fjellet. Jeg vil ha stort bryllup. Nei, kanskje litt sånn, så det er kanskje å holde det litt sånn low-key. Jeg sa til henne, jeg er keen på unger etter hvert, så jeg. Oi. Jeg gjør det, jeg er keen på. Altså, hvorfor? Jeg elsker unger. Hva skal det hete? Nei, kanskje unger nå, det må være kanskje vente. Nei, det kan en av de hete. Harmo Hegseth. Juicy Couture. Det kan en hete i hvert fall. Og Armani. Ja, Juicy Couture Armani.
Men jeg spurte om hun ville ha unger, og da sa hun, nei, vi bare har hunder. Bare har hunder, ja. Bare har hunder. Kan jo hunder og unger, vet du. Bare har hunder. Det kommer unger der, vet du. Bare på Pomeranians. Pomeranians. Bare hunder. Ja, det er veldig koselig. Men akkurat nå så gjør du ganske stort stjernekamp. Veldig imponert over det du gjør. Hvordan er det å være med? Altså, har du, hvordan går det med liksom nervene og sånn under livesending? Åh, oh, det er nærmere hver eneste lørdag, ass. Det er... Det som greien er at det er liksom ikke så mye, det er opplegg for oss, liksom mandag er det coaching med coach, og så er det kostymprøve tirsdag, sceneprøve torsdag. Så det er, liksom, det er liksom hvor mye du øver selv da. Ja, men det er jo, de er jo veldig snille, det dompanelet, det er ikke så strenge det med det. Jo da, men det er jo tross alt de hjemme som bestemmer. Ja. Jeg er jo litt flink til å snakke meg selv ned. Sånn som når jeg sang Håper og Plass, ja, så hadde jeg nervene før jeg gikk på, men så gikk jeg på, og så ble jeg følsom, holdt på å begynne å grine, så begynte jeg å riste. Du kan se det hvis du ser godt etter. Så jeg satt da, når jeg sang. Vi har faktisk et klipp fra Adrian som synger Håper du har plass, hvor ja, han rister. Ja, har vi det? Se på deg. Jeg håper du har plass, jeg håper du har plass. Jeg kommer helt alene og har ikke med noe last. Du kan si når jeg må kjerpe meg og sette meg på plass. Hvis du finner et vindu til meg. Omfang min når jeg faller eller mister meg. Selv har siste flammen eller kristen. Jeg skal la deg grine ferdig på et liv på min bekostning hvis du finner et vindu til meg. Så blir det også litt sånn i stemmen, og det blir litt sånn... Jeg var veldig glad for jeg fikk sett det på. Jo, men, det, men da skjønner man jo at det, at ja, det betyr noe for ja, det også. Ja, det var kjempefint. Linnea, du er jo også med en NRK-serie om dagen som heter for Vettskremt, som handler om at det er en del kjendiser, hvor målet er å skremme kjendisene. Hvordan var det? Nei, altså, greia er... At jeg tror at jeg bare ble litt feil solgt inn hva dette skulle være. Ja. For det var liksom et program som handlet om liksom å holde pulsen nede ute på liksom nedlagt sinnssykehus. Så jeg tenkte sånn, oi, det er gøy. Ja, det er der oppe i fjellet. Hæ? Sånn, det er der sykehuset oppe i fjellet. Nei, det ligger i, på, det er Dikemark ut på i Asker eller ja, noe. Ja. Nedlagte Dikemark? Ja. Så da tenkte jeg sånn, oi, det er et gøy konsept. Men så kom jeg dit, og så er jeg sånn, ja, dere vet at dere skal skremme hverandre. Og det er ikke med på, altså. Så det er jo det barntrymmet. Så det var, folk hadde med seg sånn... Det var bø! Og det var liksom, det var det som var greia. Så jeg hadde ikke skjønt det. Skulle du ikke holde pulsen? Det var ikke det som var greia, hvem som var lavest puls? Men jeg trodde ikke at det skulle komme liksom skuespillere som var utkledd som gjenferd og i tvangstrøye. Og liksom, så jeg fikk jo helt sjokk. Men ble du ikke redd som faen? Nei, hun blir ikke redd. Du er vel ganske flink til å holde pulsen her, da. Ja. Jeg har et lite klipp på Linnea, som prøver, prøver å skrive Linnea. Ok, dette må jeg se, for det her orker jeg faktisk ikke. Altså, jeg hadde jo dæva. Jeg er inne. Over. Det er jo litt flaut å innrømme, men det er første gang jeg er på loftet. Så jeg har ikke vært i det rommet før, så det er jo liksom en ny opplevelse. Jeg føler... Problemet er at jeg blir ikke redd, men jeg synes det er så engasjert i oppgaven, at jeg føler at oi, her kommer jeg til klimakset. At jeg merker at jeg får så høy puls for å bli så glad. Linnea, nå kommer det noen... Ja, jeg forlater oss det. Takk for meg. Hva faen? Det er så gøy. Å, herregud, det der er det. Også så gøy, Stefan. I alle dager. Altså, jeg og du hadde jo flytt... Altså, vi hadde kastet oss ut av vinduet. Men det er det som er gøy å se, også når folk blir skremt. Det er ikke gøy å se meg gå rundt der og være... Jo, det er jo det som er humor. Det er jeg forlater jeg oss det. Puff, smeller igjen døra. Det der er kjempebra. Du bare gikk rett ut. Altså, jeg har gått i det der spøkelseshuset i Tivoli i København, altså, og det er sånn... Jeg offret venninne mine på 1,60. Jeg kjenner ikke. Når det kom noen løpende bak oss, Rikke, albua jeg trynet, så hun faller nesten. Lily bare hiver av meg og løper ut derfra. Linnea har jo ganske ikonisk track record. Track record. Med å være sint og irritert. Og vi har sett litt i arkivet, og det beste klippet jeg vet om Linnea er fra da hun var med på Vixen Blog Awards. Første og siste gang, tror jeg, ser på der. Linnea, dette er tidenes første Blog Awards i Norge. Hva tenker du om at bloggerne mi blir hyllet med en egen prisutdeling? Litt overdrevent, synes jeg egentlig. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg er, men det er jo morsomt at vi tar steget og hermer etter Sverige 3-4 år etter. Hvorfor synes du det er overdrevet? Nei, det er veldig, veldig stort i forhold til hvem som er nominert og sånn. Vi vet jo ikke hvem noen er. Jeg er jo kanskje ikke den som følger mest med heller, men jeg burde kanskje ha visst det.
ja. Nei, jeg synes det bare er veldig mye folk som ingen vet hvem er. Nå var det da. Det er veldig gøy. Altså, var det første viksene? Ja, det var første. Oi. Det var første viksene, ja. Og tusen da. Ja, jeg tror jeg vant, vant men jeg sa også, det husker jeg, jeg tror overskriften var liksom, her er det mange tapere. Å oh, Gud, ja. Så, men dette der, klippet har jeg oppriktig ikke sett siden det. Og det er så, når er det? Jeg tror jeg var 20, så det er 2010 kanskje. 10, ja. Det er første Wixenblogger. Ja, men det, apropos, altså, nå, dette legger meg langt. Jeg var 12. Dette er flaut. Ja, nå har hun ikke. Ja, ja. Nei, så dette, og det, ja, måten jeg hever meg over alle andre på, mens jeg er den største tapen av alle. Ikke skam deg over det sure, negative beske der. Nei, men jeg så, det er bare legendarisk. Unnskyld meg, jeg sparer jo i haka mens jeg sa det. Vi var, du prøvde å tøffe meg. Men jeg har ikke blitt invitert tilbake da, kan man si. Nei, aldri igjen. Har du aldri blitt invitert etterpå? Nei, jeg tror jeg har fått sånn muligheten om å kjøpe billett på en måte, men jeg skal ikke dele ut noe av prisen. Det synes jeg er så artig med viksen at det er sånn her. Det blir bitter, ja. Ja. Du kan kjøpe billett for 950 kroner. Ja. Så er det sånn, fy faen, de som faktisk legger inn kortet sitt og er sånn, skal vi se? Vi skal på viksen. Vi skal på viksen. Hva faen er det for noe? Ja, det blir veldig stresset. Hva driver dere? Hva driver du med? Ja. Men altså, du har jo vært, Linnea, alltid vært ærlig og brutal. Du skal være ganske ærlig og brutal i januar når du kommer med nytt album. Hvor ja. Hardt og utleverende blir det? Dette er et debutalbum. Ja. For det er debutalbum. Jeg tenker alltid at du har gitt... Ja, jeg har gitt ut 50-60 singler, ikke sant? Ja, det er det. Nå det er liksom... samlet alle i en pakke. Har du samlet alle i en, eller er det nytt? Nei, før så var jeg veldig opptatt av streams, så... ja. Skjønner du? Ja. Men nå slipper jeg musikk for at det er noe jeg føler på som jeg må ha ute, sant? Det er jo min måte å uttrykke følelser for. Albumet heter Velkommen til voksenlivet. 16 låter, vil jeg merke. Oi, jeg liker lang album, det er bra. 3 år med rusproblemer og kjærlighetssorg. Det er mye følelser som skal ut. Men det er, også, det er veldig mye forskjellig musikk på det. Men det er veldig, jeg føler den røde tråden er i hvert fall noenlunde på plass. Det gleder meg veldig til. Og så gleder jeg meg også til en ny sesong og gi meg alle detaljene. Hva er fokus denne sesongen, Linnea? I know the back to the roots. Dette blir nok den siste sesongen i... I dette universet. Ja. Så prøv å hente de siste historiene som vi ikke har turt å fortelle, kanskje? Og for de som ikke har sett, så gir meg alle detaljene. En nydelig podcast som tar for seg popkultur, som ligger på Podmy. Hvor mange sesonger har det vært nå? Dette er 6. 6, ja. Ja. Det, og nå begynner det å tømmes litt i 2000-tallssegmentet, ja. Så da er det kanskje på tide å lete litt andre steder. Nå er det ikke noe mer. Hva er noen av historiene som kommer derfra? Nei, det er jo mye ikonisk. Det er Fantomas, det er Tigerstaden. Tigerstaden? Ja, det er mye gode historier. Jeg gleder meg til Stjernekamp på lørdag. Jeg gleder meg til 71 grader Nord Teams. Jeg gleder meg til ny sesong og alle detaljene. Jeg synes det var nydelig å ha dere på besøk. Nå skal jeg sende dere ut, så skal jeg og du baksnakke. Jeg skal på kostymeprøver. Det skal du. Takk for besøket. Takk. Vegard, da skal vi ha en frisk debrief, som vi kaller det. Og snakke om gjestene som akkurat har vært her. Begynner å bli tett i nesa, for det er fortsatt sår inni nesa. Men jeg begynner å bli fysjørlig, så det er nei, frisk bra. Nei, ikke inni nesa. Senere da. Hvordan synes du var gjestene på besøk? Jeg synes det var veldig koselig. It was cozy as a lousy mosey. Veldig nydelig å se Adrian så ren i sjel og... Avslappet. Avslappet, og jeg hadde jo vel glemt at han skulle være avslappet, alt oppå si. Eller jeg har ikke skjønt det. Men annen person? Jeg trodde jo på en måte, jeg sa jo tidligere bare sånn, i dag kom Adrian Selvold. Let's be ready! Ja, ja. Men he was so calm and beautiful. Så må jeg ikke bare hele energien hans forandre. Ja. Og han og Linnea har ganske rolig energi. Du fikk rolig, jeg synes det var sånn sendstemninger. Ja, problemet er at jeg får jo panikk når på en måte de snakker om at nå vi skal være rolig og vi ditt og da. Så jeg var sånn, jeg er også kjemperolig. Jeg satt på siden og sånn, I am sen. Men jeg ble jo veldig nysgjerrig. Jeg sendte jo melding til Adrian for at jeg gjorde research med han. Tok et samtale. Han ville ikke avsløre identitet, så jeg prøvde å mase på å finne ut på hvem Trøndi kjæresten var. Men jeg blir jo alltid irritert. Jeg liker at han ikke vil vise frem. Jeg blir alltid irritert på det, fordi... Nei, men det er bare... Spennende. Jo, jeg blir alltid sånn... Bare sånn, nei, jeg skal holde noe skjult og litt rannet. Så ble jeg sånn her, ok, men hun kommer jo til å blæstes ut på et tidspunkt på Instagram og alt mulig på en måte. Så jeg skjønner at man liksom har lyst til å være litt sammen først. Ja. Men jeg liker jo litt mer de som på en måte, at du bare vet ikke at de har kjæreste. Åja, oh, ja, ja. Du vil ikke, at de ikke... Nei, men da er jeg mer sånn, ok, men cool. Det er bare sånn, og de som legger ut og er sånn, sladder ansiktet med en emoji, da er jeg sånn, Jesus fucking Christ, hvor interessant tror du vi, tror du synes dette er på en måte? Ja, men jeg synes det er så rart. Hvis jeg hadde fått kjæreste, jeg kødder ikke. Enten så hadde jeg tatt, det er to valg for meg. Enten så er jeg sånn, come, you need to join my journey. Ja. Ellers så hadde jeg vært 190% sånn, puff, du skal ikke være med på noen ting. Dra ikke på valmanns med kjæresten, hvis du vil at det skal være kjempeskjult. Det er en greie på en måte. Ja, ja. Det er sånn, jeg skjønner ikke helt, for de synes det er kjempestas at media og sånn er veldig interessert i det. Ja. For de vil ikke at det ikke skal være det. Så de vil liksom holde på en sånn bølgelengde hvor det er sånn, jeg har fått med kjæreste, men
Da blir jeg sånn, don't say anything. Så du gir Adrian, du elsker han 100%. Det eneste du trekker ned på er holde kjæreste hemmelig. Ja, men det blir sånn, det er jo ikke hemmelig. Det er sånn, du avslører hvor mye du snakker om henne her. Du har hatt henne med på Valmann, satt henne på Stjernekamp. Og så det er veldig sånn, hun blir jo på en måte avslørt sakte, men sikkert. Ja, Martin Brattberg-måten å gjøre det litt irriterende på, sånn hemmelig kjæreste, hemmelig barnaktig. Nei, altså jeg kan jo bli litt irritert på det du har grått, at det er sånn der, men gud bedre, kan du ikke bare, men det du må heller gjøre det sånn, på en måte. Og Linnea, jeg hadde bare sagt at jeg ikke har kjæreste, jeg hadde bare sagt, har du kjæreste? Nei. Nydelige gjester, nydelig Vegard. Vi ses neste uke med nye gjester. God høstferie til dere som har det. Have a happy fall holiday. Og vær lengre på hytta, for det blir ikke rørs inn til Oslo. Hva er skrøder? Det er de som har råd til å dra på hytta.